Og det pleier å være sånn at det er Kurt som snakker mest. Men det er jo kjempebra. Men det vil jo si at dere selger først i Norge, og det så på en måte ikke dere Få solgt her. Det gir vi vekk videre, så vi kaster egentlig veldig lite da. Ja, så med alt kommer til nytte egentlig. Jeg føler at det å ha gjenbruk er utrolig viktig. Altså i en verden der kjøpekulturen blir sterkere og sterkere, så synes jeg at det å ha gjenbruk er utrolig viktig. Og det er jo sånn at en jente mellom 13 og 16 år har shopping som sin største hobby. Og da er det viktig at det konsumet som bare blir større og større, at vi prioriterer gjenbruk. Jeg synes at det som Kurt har gjort er veldig bra. Han har stått for et ekte miljøengasjement. Han har valgt utradisjonelle virkemidler. Han går rett på sak. Og det er ingen som kjenner Kurt Oddekar som i tvil om at han har et miljøengasjement. Og det har jeg jo vokst opp på Vestlandet, følt han gjennom mange år. Og det jeg har veldig sans for hans miljøengasjement. Vi sender, i Oslo sendte vi sykler til Afrika og masse greier og sånn sånn der. Og vi sykler til Madagaskar og greier. Over 200 sykler sendte vi herfra til Madagaskar. Okay. Og det har jeg resesykler i hodet. Hva synes du om aksjonsrettet miljøvern? Vil du ha flere aksjoner? Jeg ønsker gjerne aksjoner for miljøet, men jeg mener de skal være innenfor loven. Og det tror jeg også er den beste måten å forsvare miljøet vårt på, er å være aktiv, være tydelig, men også gjør det på lovlige virkemidler. Vi har et demokrati i Norge, får muligheten til å si hva du vil, får lov til å engasjere deg. Jeg har til nå bare aldri blitt arrestert, aldri vært i fengsel, aldri blitt arrestert. Jeg driver akkurat på kanten av loven, det er mye viktigere. Når du er inne på huset på Kolsnes, stemmer over streken, men der har vi en dom i Høyesterett som sier at de kan ikke dømme denne mannen etter vanlig norsk lov. Så er jo over samsnittig. Jeg synes han har markert seg bra, ikke? Og minister strekker seg, altså forskjell på minister er god eller dårlig, er om de strekker seg så langt som de får lov eller ikke. Men jeg synes han strekker seg så langt som han får lov, for husk på at han er jo ikke eneveldig, dessverre, sant? Og kan si at det sitter jo en regjering bak han, sant? Og det er jo innenfor det rammet der man skal sprelle, og jeg synes Harald gjør en god jobb også. Så sier det rett ut. Du har ikke sett meg kritisere han så jævlig heller, har du det?